I said one for the money, two for the time. Come on, y'all, let's break dance. Yes, ok. Folkens, det er en ny episode av X on the Beach ettersnakk. Og jeg har så mye juicy shit til dere i dag. Ok, Ulrik, han ender opp i et nytt firkantet drama. Richard klikker på Pierre. Andreas og Siv koser seg ganger ti. Og jeg er så glad for at jobben min er å snakke om dette her. For det er ganske gøy. Det er ganske fint og gøy. I dag har vi med oss mannen som slukket brannen i Ålesund og satte hjertet mitt i fyr, noe han gjør hver uke. Ulrik, what up in the club? Så gøy å være her, ass. Ja? Alt er like gøy. Er det sant? Ja, dagens mann, Hasse. Nei, du så det på de gamle greiene der. Jeg digger det. Er det sant? Ja, faen, jeg digger det, ass. Ok. Du sa rett før vi startet at du hadde en historie om deg og Andreas, stemmer det? Nei, det var grunn til meg og Andreas, da. Ok. Jeg har nå vært litt lammel Andreas nå når jeg var i Oslo, og så hengt masse lag, over natta vi på byen, og ja, hatt det gøy. Det hørte jeg satt meg ut. Men uansett da, så var det en episode når vi var ute, det var god stemning, så får Andreas på sin uteplass, så jeg får på min uteplass. Og så skulle jeg ta et tidlig fly dagen derpå da. Og da skulle jeg bare hente buksa og skjorta mi som lå på rommet til Andreas. Og da ser jeg bare et slakt som ligger ved siden av Andreas. Nei! Andreas, han hadde ødelagt den personen. Har du ødelagt? Andreas, du må ikke ødelegge folk når du ligger med dem! Du vet, Andreas... Det er ikke pult på en måned. Han Andreas har den søte, fine modelllooken. Ja. Og den søte innpakningen. Men han er dyre senga, tror jeg. Et dyr? Et monster? Og han fyren var ikke liten heller. Nei. Han var større enn Andreas. Ikke i bredde nå. I høyde. Ja, ok. Ja, det er greit. Så du er i stand til å ødelegge svære kropper, Andreas? Du, det er ikke noe... Det kan ikke bli for stort for meg. Men ja, jeg skal jo introdusere deg, Andreas. Ok, dette er måten jeg introduserer deg på, Andreas. Andy Pandy, you so mandy. You make me wanna get down and dirty. Ja? Ja, jeg har hørt noe lignende før. Ok, det var ikke det så bra. Jo, den var veldig fin. Jeg likte den veldig godt. Ja, hold den. Jeg holder den. Ja. Du, jeg lurer litt på, fordi i denne episoden så blir jo Robin sendt ut, og da har plutselig både Vegard og Robin dratt ut. Var det liksom kjipt at de to eneste homofile, boom! Litt med Robin akkurat der og da, på grunn av at vi hadde hatt liksom frem og tilbake, men akkurat der og da hadde vi det egentlig ganske koselig. Ja. Nå hadde vi liksom begynt å liksom, vi har kranglet litt, og så har vi begynt å komme litt tilbake, og så ble han sendt ut. Ja. Så akkurat da, der og da, var det litt kjipt. Ja. Og da tenker jeg jo, helvete, nå er det jo faen meg ingen gay der. Nettopp. Så da må jeg begynne å... Se på andre løsninger, da. Ja, det skal vi... Se på meg. Det der kommer vi tilbake til, skjønner du. Men nei, altså, forrige gang da du var her i studio med Vegard og Robin, så... Det føltes som om det var noe uoppgjort i studio. Uoppgjort, ja? Ja, det føltes litt sånn. Altså, hva betydde det? Betydde at det ble noe action etterpå? Eller kranglet dere? Hva var greia, liksom? Nei, med og Robin og Vegard, så... Vegard er bare litt for ho for meg. Men Robin, vet ikke, det har liksom alltid vært noe, men Robin har alltid prioritert de der straighte guttene som man liksom ikke kan få, men vil ha. Ja. Så det har liksom ikke vært helt sånn med meg og Robin, men jeg vet ikke, vi er liksom så merkelig greier. Vi flørter liksom alltid litt med hverandre, ja. Men ingen gir den andre nok attention til at den andre skjønner at det kan bli noe. Ja. Og da skjer det ingenting. Ja. Om du skjønner. Jeg tipper dere gifter dere når dere er sånn 40, tror jeg. Ja, det er sånn ingen har funnet noe, så bare, ja, shit happens, liksom. Ja. Med mindre du og jeg kommer til å ha en sånn avtale, da, kanskje? Ja, det kan fort skje. Okay. Vi kan ta den på 35. Vi tar den på 35 allerede. Det er to år til for meg. Så. Jeg gleder meg. Og så, Therese. Ja. Velkommen hit til meg, til studio, for første gang. Tusen takk. Men var det kjipt at det var en som het Therese før deg inne på villaen? Nei, hun har jeg glemt for lengst. Dette er shots fired fra en enorm maskingevær. Bare... men var det kjipt at Pierre ble tatt? Mannen du elsket?
At Johanne kom tilbake, mener du? Ja, og Nei. Da var det bye bye, Pierre. Ja, bye bye. Ja. Takk for lånet, Johanne. Sassy girl! Nei, vet du hva? Det kan du få tilbake. Nei, det var hyggelig de 10 sekunder det varte. Var det bare sex? Ja, det er et godt spørsmål. Du burde ha min jobb. Var det bra sex? Altså, jeg ville jo ha sex med Pierre fordi han var kjekk. Ja. Men... kan to øyne si mer? Men etter det så var det sånn, ok, vet du hva, Johanne? He's all yours. No offense, no men... Good to know. Altså, det kan være fordi det ikke var noe kjemi der også. Mm, ja. Men, ja. Nei, ja. Det er akkurat derfor vi lager denne podden, fordi vi vil vite hvor bra folk er i senga. Og da ble det stille. Ok. Drikk litt. Vi må i gang med å snakke om hva som skjedde i episoden. Og overskriften som står på min iPad. Ja, beklager, jeg bruker pad. Jeg vet at dere er redde for padden. Så begynner jeg litt bekymret for sånn pad. Jeg er redd for å bli sendt ut hver gang. Ja, dessverre. Du blir aldri sendt ut, Andreas. Den ringtes da, og du må ut. Pling. Hell no. Ok, greit. Jeg vil aldri sendt deg ut. Firkantdrama. Ulrik, var du klar for enda et firkantdrama? Du hadde trekantdrama. Nå er det firkantdrama med deg, Rikke og Rikard. Det ble fort det da. Ja. Jeg var aldri klar for det. Men jeg er ikke den som roter meg opp i det meste da. Og, ser hva som vinner da. Så det er litt sånn, altså, hallo, hva kan du forvente av en kar som er greit å sette meg på riktig trikk en gang? Men, nei, altså, det var ikke forventende, altså. Men, gjort det gjort, det var en litt artig situasjon i grunn. Sitter bare og flirer etter hele greiene. Jeg var aldri redd for at du skulle ta på mot Rikard da. Nei, jeg var ikke bekymret for det, altså, jeg følte jeg fikk en bra kjemi mot Rikke, for at det var jo denne situasjonen med meg og Siv og Sara, så var... Ja, det var en sånn never ending story, og så ble det på en måte en ending story til slutt. Ja. Og da tenkte jeg, ok, nå må jeg bare videre altså. Og så jeg sa til Pierre litt tidligere, så sa jeg at alle trenger nærhet. Ja, det er et kjent sitat fra deg. Så da, da var det, da stod Rikke, det var søt da, og ja. Fikk en bra kjemi med hos, og da, why not? Kunne du tenke deg, altså Melina ga ut en låt i fjor. Kunne du tenke deg å gi ut en ballade som heter Alle trenger nærhet? Kunne du gjort det? Når Melina er veldig god venninne av meg da, så ja. Hvis hun greier å toppe listene, så skal jeg sikkert greie å toppe listene også med Alle trenger nærhet. Men altså, Rikke sier i en synk, dette sier hun, altså problemet er at jeg klarer ikke å velge. Ulrik, høres ikke det ganske kjent ut? Jeg aldri, altså jeg føler meg jo da. Det er litt sånn, å velge der inne, det blir litt vanskelig. Det er sånn, vil du ha det som går til isdisken, skal jeg ha kronis, eller skal jeg ha lollipop? Ja, for det er de to store du liker. Det er de du liker kronis og lollipop. En er billig, og andre er crazy. Nei! Nei! Vent, nei, kalte du si billig? Oh, wow. Nei, at nei, altså, kronis er billig, og ja, lollipop er ja. Men jeg kalte jo Sara crazy der inne, så... Ja. Ja, men dere kan tolke som dere vil, da. Ok. Nei, altså, det var jo ikke frekt meint mot noen, altså. Ok. Men, ja. Vi får overskriften på denne podden. Og en er billig, man er crazy. Jeg må begynne å tenke hva jeg sa. Ja, du begynner å tenke. Siv, snakker du tenker. Siv, kan han du stå der ute? Nå vet du jo. Å, fy faen. Hun kan stå der ute, du vet aldri hva jeg kan finne på. Hvordan var det for deg, Therese, liksom å komme inn? Du kom jo inn sånn cirka halvveis i sesongen. Hva tenkte du liksom om folka der inne? Var det sånn noen som hoppet mot deg, sånn, og du tenkte sånn... Om jeg likte noen av guttene ekstra godt, liksom? Ja, noen du likte, noen du ikke likte så godt. Nei, jeg synes egentlig at alle guttene var ganske jevne, egentlig. Det eneste var at jeg likte Pierre fra han var kjekk. Men jeg fikk jo det ganske fort hun har gjort. Da var det liksom... Next. Da var det liksom ikke så mye mer å gjøre der. Nei, da hadde du virkelig gjort litt. Ja. Jeg var ikke noen andre der inne jeg følte at jeg hadde lyst til å ha sex med, eller gjøre noe spesielt med, egentlig. Men... Alle guttene bare... Ok, det var ikke det litt rett, sant? Selv om det blir klippet sånn inn i helvete, men... Nei.
Jeg fikk gjort mitt, og det, ja. Du fikk gjort ditt, og det skal være fornøyd med. Fornøyd. Oi, oi, oi. Shots fired again. Men Andreas, du snakker aldri om hvor digg Pierre eller Daniel er. Alle andre snakker om det. Nei, altså, jeg har min andre gutt, og jeg driver og fokuserer på det. Men, du snakker bare om Ulrik, du. Ja, altså, jeg er sånn, hvis jeg finner en gutt jeg vil ha, da, så fokuserer jeg på han. Jeg er ikke sånn jeg som blir og vingler frem og tilbake, sånn som andre folk gjør. Nei, jeg finner jo en gutt jeg liker, men altså, jo, de er jo kjempekjekke gutter. Men altså, Pierre er kanskje litt... Ja, det var jo det. Litt lav. Litt lav? Ja. Han er fuckings 1,85 sikkert. Sikkert? 1,78 kanskje. Det er drithøyt det, jo. Nei. Men det som er at guttene er kjekke, og så blir du kjent med dem. Og så... Ja. Oi! Bring it on! Og så var det liksom ikke... Nei, men jeg føler utseendet gjør liksom så mye, og så går du forbi det, og da er det sånn... Nei, ok. Men alle guttene der inne? Nei, altså... Alle? Men det var ingen jeg ble interessert i. Nei. Så... De fløtte til øynene. Og alle hadde uansett vært overalt. Det er sant. Og det var sånn... Nei. Det var bare slap i seconds igjen. Ja. Jeg hadde ikke vært så mange plasser. Så, nei, Andreas hadde ikke det. Du burde gått for han. Slap i seconds, literally. Det var i sesongen. Ja, tidlig i sesongen. Men så drar dere på båtfest. Men det er jo veldig mye sakte film, og dere heller veldig mye alkohol på hverandres kropper. Og det er jo alkoholmisbruk. Det er pappas vits, som jeg liker å hente frem. Er det deres forslag å drive og helle alkohol på hverandre? Eller er sånn produksjonen har med sånn 10 ekstra flasker? Nei, det er kun vår. Det er vi som tenker at vi ja, skal helle. Ja, men dere må drikke det! Ja, men vi drikker det jo. Men vi får jo mer. Nei, men vi får jo noen champagneflasker der, som oppfordrer deg til å på en måte sprute litt på hverandre. ja, champagne. Det kan vi sprute, det kan vi si at vi får kanskje... Vi liker champagne. Det går an, men det er fordi det er gøy å sprute. Det er ikke forskjellig å ha sagt hverandre, altså. Nei, men liksom sånn, men sånn ellers når vi driver hele alkohol på henne og sånn, det er bare fordi det er mye deilig å slikke på en kopp som er våt, enn å slikke på en tørr kopp. Therese, du er jo den eneste som ikke har vært på Ulrik. Hvorfor det? Hvertfall så langt i sesongen. Oi. Altså, ja, Ulrik hadde mer enn nok å styre med oss. Og du ville ikke bli en del av det dramaet der? Nei, men jeg fikk veldig lite kontakt med Ulrik, egentlig før litt senere. Ja. Og når jeg og Ulrik først fikk kontakt, så ble vi veldig gode venner. Men det var liksom ikke noe som flørte til eller noe sånt. Det var bare hyggelig, liksom. Og ja, som sagt. Det som sa jeg da, jeg hadde mitt å styre med da. Om du hadde. Jeg hadde jo, jeg var jo konstant stressa i hodet mitt. Jeg ser jo litt lost ut i tid der. Sånn, et tomt blikk og bare, what the fuck, hva har jeg gjort nå? Jeg skjønner ikke at du har posttraumatisk stresssyndrom. Det er en episode. Da er han Petter Sjuseth driver å nyse, sånn 3 ganger, rett ved siden av meg, men jeg sitter bare sammen med blikket. null reaksjon. Du er helt borte. Ja, og det er faktisk så mange tanker i hodet mitt da. Jeg tror folk sånn, som Sara med seg, at hun blir helst ødelagt for at hun vet ikke hva jeg tenker. Ja. Jeg tror ingen vet hva jeg tenker. Nei, det er det bare jeg som vet. Jeg vet ikke selv. Jeg visste det mange ganger. Jeg har tenkt å bare vise et litt sånn minneverdig scene som du reagerte veldig på, Andreas. Vi må se den igjen. Nei. Her ser vi Andreas som danser uten bukser. Nei. Det er så bra. Se her, jeg ringer litt med armene. Se at det er... Nei. Nei, ja, det så ikke så... Nei. Se på deg danse, Andreas. Altså. Hvor drita var det da? Hvor drita jeg var? Ja. Nei, det var... Det var verst at jeg var ikke så jævlig full heller, vet du. Nei, fordi det vi ser der er rett og slett at du står i skipper, eller kaptein... kostymen ditt, uten bukse på, og danser som du aldri har danset før. Du ser som Donald. Ja, faktisk. Åja, hva er det som skjer? Jeg vet ikke, altså det var bare det at det var liksom, vi hadde hatt en så synssykt bra dag. Ja. Vi hadde hatt det så bra. Vi hadde vært på båttur, alt hadde vært bra. Vi fikk dagsfylla når vi kom tilbake fra båtturen. Vi fikk kostymer. Og på toppen av det fikk vi musikk hele tiden. Musikk er undervurdert. Når du får musikk, og ikke er vant til å få musikk, så blir du loco. Og jeg skulle utnytte hvert eneste sekund vi hadde med musikk. Mm.
Og da var det sånn, da jeg skal danse uansett hvordan det var. Men jeg skjønner ikke det der at jeg ikke skal ha på bukser. Jeg tror det var fordi den hadde blitt så våt når vi hadde drevet og gått rundt i det der bassenget. Ja. Så jeg skulle tørke den. Så tok ikke jeg på meg noe annet da. Ja. Så jeg tenkte liksom at, nei, jeg vet ikke, jeg tror jeg tenkte at det ikke ble filmet. Nei, du, det tar de ikke med. Headset, alt blir filmet. Alt blir filmet. Men er det sånn at hvis du hører musikk, så må du danse? Vi kan teste det ut. Hodedans. Til dere som ikke ser dette, Andreas danser uansett hva slags musikk han hører. Vi skal videre, fordi vi må snakke om kanskje det mest dramatiske som skjer i episoden, og det er jo at Richard klikker. Men Therese, altså, etter Rikard har sagt fuck off til Rikke, så tar han jo og bare flytter deg bort. Hva likte du det? Altså, det var super teit. Hvor kom det fra, liksom? Ja. Men altså, jeg skjønner han jo litt, fordi jeg og Rikard hadde jo fått veldig god kontakt her inne. Selv om du ikke kommer med en dritt av det, så hadde vi blitt veldig gode venner, og snakket veldig mye. Og, vi satt jo sammen på vei hjem fra båtturen og snakket veldig mye. Men at han liksom prøver å få meg som å virke som noe andre valg. Altså, jeg hadde ikke gått der uansett. Mm. Men whatever you gotta do, liksom. Men altså, det var bare teit, men... Ja, for han var jo sint for at han ble et andre valg. Ja. Og så... Skulle han gjøre rikskjallet med meg? Ja, ja. Men altså, når det virkelig er som... Når det står på som verst, når han står og liksom skriker... Ja. Så står jo du litt opp for han, eller du sier sånn, la han snakke ferdig. Var det liksom fordi Pierre hadde gått videre til Johan, og at du på en måte... Nei, det hadde ikke noe med Pierre å gjøre. Nei, ok. Men det var liksom at Richard hadde også sagt til meg den dagen at han føler at Pierre har plutselig blitt litt skyvd unna, og at han lurer på hva som skjer der. Og da blir jeg også ekstra litt sånn, hallo Pierre, du er jo venn med Richard, liksom. Derfor prøver jeg å stå opp for Richard også. Ja. Fordi vi også hadde blitt nærmere og liksom snakket mer. Mm. Så det var egentlig bare for å stå litt opp for Richard. Og... Ja. For jeg følte at han var veldig alene akkurat der og da. Mm. Mm. Du har et godt hjerte. Noen ganger. Oh. Sometimes. Sometimes, 10% av gangene. Han var snilt, det er vanskelig å være der alene, liksom. Ja, det er nettopp det. Utvilsomt, det er jo ingen tvil om det. Selv om Richard tåler det, så er det ikke noe kult da likevel, liksom. Nei, nei, også som han sier, liksom, at når det nesten blir litt sånn mobbete, så, ja, så er ikke det gøy for noen. Vi skal nå snakke om det som definitivt vil ende opp på forsiden av VG-nett. Det er ingen tvil. Andreas, jeg ser på deg. Nei, bare se folk bort. Ja. Nei, vi må gjennom dette her, Andreas. I starten av episoden så sier du at du aldri har gått så lenge uten en orgasme i ditt liv. Du har rett og slett blitt så seksuelt frustrert at du ser ingen annen utvei enn å få på litt action med et kjønn du ikke er tilknyttet av. Nei, altså det var jo det at... det var liksom, altså det var sånn, når Robin måtte gå... Så mistet jeg alt håp. Ja. Da var det sånn, faen, nå har skuta sunket. Nå sitter jeg på livbøya, og nå kan ikke jeg gjøre en dritt. Og jeg hadde liksom gjort en pakt med meg selv at jeg skulle ikke runke, så da var jeg sånn, hva faen skal jeg gjøre nå? Ja. Jeg kan ikke vente på at det skal komme noen andre ekser, liksom. Ja, så da gikk jeg til hun eneste som jeg visste liksom sånn, ja, jeg hadde et veldig godt forhold til Siv, jeg likte Siv veldig godt, og... har jo faktisk, de har ikke tatt med det, men jeg fikk jo faktisk se at Siv sugde Ulrik live. Hæ? Ja, jeg har sett at Siv sugde Ulrik tidligere i sesongen live. Jeg, du jeg så var, alt liksom? Jeg var under dyna og så på når hun gjorde det. Så pikken, men ja, ja. Sett alt, vet du. Ja, fin den. Så, og da tenkte du, dette er bra teknikk, dette kan gjøre hun blir... kunne suge en grei pikk der, så hun takler nok med også. Ja. Tenker jeg. Hadde du aldri blitt avsuget av en jente før? Mm, nei. Nei. Faktisk aldri. Faktisk aldri. Jeg har pult jenter, men aldri blitt suget eller fingret noen. Du har pult jenter? Mange? Fire. Fire. Det er mer enn ganske mange heteromenn har pult. Nei, ikke si det da. Jo, ja. Nei, jeg måtte finne ut av det da. To av dem var på ganka da, så jeg vet ikke om de teller. Hun ene var en mor. Hun ene var mor? Åja, hun var en mor, ikke? Hun var ikke, var ikke nei, hun din... var, hun var, nei, hun, nei, nei. Ja. Hun var foreldre. Hun var 11 år eldre. Hun var 11 år eldre.
Dette vil jeg gjerne snakke om i en ekstra podcast som heter Hasse og Andreas snakker ut om mor. Snakker ut om mor. Ja. Men før vi går videre på den praten, så tenkte jeg å rett og slett involvere et annet menneske. Det er bare på tide å ta på seg headsetet. Hei, Siv! Hallo! Hei! Du skulle sett trynet til Andreas da han så dette klippet, skjønner du? Han hadde det ikke så bra. Nei, fordi jeg gjorde jo ikke at man håndterer gay-gutter, så jeg gikk jo bare rett ned, jeg. Det jeg ikke tenkte var at du måtte liksom varme opp en gay-gutt. Det er jo ikke jeg var til. Jeg trodde du kunne dette her, Siv. At du må ha litt foreplay før man går rett på sak. Altså, jeg er jo ikke vant med å måtte oppvarme meg på en gutt, altså, som regel så er gutten liksom... Hør den kokke jenta da. Vet du, jeg er ikke vant til at vi må oppvarme med folk. Og det eneste du har snakket om er at Ulrik gir meg faen ikke noen ting. Han tror jenter bare blir kåte med en gang. Det er fleste ganger så er det sånn. Altså. Ja, men Siv, det tok ikke så lang tid å overtale deg. Nei, men det er fordi Andreas er bestevenn min, så du hjelper meg i nød, gjør du ikke det? Ja, best friends forever, altså. Ja. Det er det. Men det funket ikke så bra for deg, Andreas. Nei. Var leppene for fyldige? Trenger du liksom tynnere guttelepper? Nei, vet du, altså sånn big ass lips går fint for meg. Ja. Men det var litt det der, jeg tror vi var litt for gode venner. At jeg er litt for glad i Siv, liksom på sånn, det er liksom ikke sånn, du tenker ikke den personen du vil ringe når det har skjedd noe i livet ditt som er vanskelig. Ja. Det er liksom ikke den personen du samtidig har lyst til å gå ned og suge deg. Nei, det er bra, Otto. Ja, det var liksom litt rart, fordi meg og Andreas er liksom så gode venner, så det er liksom ikke sånn situasjon meg og Andreas har liksom alle funnet hverandre sånn seksuelt attraktive, fordi han liker jo ikke gutta, og Andreas, herregud, han liker jo gutta. Så derfor var det gjør han. Så derfor var det liksom litt weird for begge to, tror jeg. Men det var bare dritmorsomt, og herregud, nå har vi prøvd det, så fant vi ut av at Andreas i hvert fall er gay, for å si det sånn. Andreas, ville du gått ned på Siv? Om jeg kunne gått ned på Siv? Ja, når hun gjør det for deg, kunne du gjort det for henne, liksom? Du vet hva, jeg er faktisk en jævlig rutinert rimmer, i hvert fall. Så jeg tror jeg hadde gjort det vel så godt på jenter som jeg gjør på gutter. Ja. Så jeg tror jeg kan en del triks mer enn det mange andre kan. Ja, det var debut på ordet rimming i Ex on the Beach ettersnakk. Takk for det. Det er veldig bra. Men det som er litt gøy er jo at Ulrik, du maste i 2 uker om en BJ, og Andreas får det på 2 minutter. Og vet du hva? Det er så irriterende, fordi at det er jo ting som er blitt klippet vekk i serien da. Skyld på klippinga. Men det er Andreas, seriøst da. Du vet selv at du er vittne til en blowjob som ikke kom med på skjermen. Ja, gud, etter 2 uker. Var det 2 uker? Ja. Tida flyger når man har det gøy. Ja, det er sant det. Ja, den blowjobben der, ja, den skal være bra den. Det var veldig fin pikk, Ulrik. Ja. Meg og Andreas er bestevenner, så gjør alt for ham alltid. Så hvis Andreas trenger hjelp noe, så er jeg der. Det er faen meg true friend, det. Ja, så du er villig til å gjøre det igjen? Hun hadde gjort det igjen. Ja, selvfølgelig. Andreas er... Da har vi lært fra sist da, Siv. Da har dere lært. Ja. Vi tar det på YouTube-video. Du sier på slutten der, Andreas, tissen min er så stusselig. Det er kanskje det morsomste jeg har hørt noen si noensinne. Var den stusselig, Siv? Nei. Andreas er perfekt på alle måter. Jeg har ingenting negativt til å si om Andreas. Siv er rødmor. Ja. Men Siv, mens vi først har deg på tråden, Ulrik kalte deg for en lollipop i sted, eller var det kronesis? Nei, det var en billig. Kan velge selv. Kan velge selv. Ulrik kalte deg billig i sted, Siv. Nei. Jeg sa... Ulrik sa at han hadde vært på 2 stykker. Det var ei billig og ei crazy. Nei, jeg sa lollipop eller kronis. Nei, han sa han vært på lollipop, og det var ei som var billig og en som var crazy. Ok, så det at Ulrik ventet sånn 2 uker, så er jeg billig. Wow, like, den! Få det ut, jenta mi, få det ut. Få det ut. Får du ut? Nei, altså 2 uker, det var tydeligvis ikke lenge nok. Må ta litt humor. Ja. Og så er jo, altså disse tingene da, at... Det er ikke humor. Hæ? Det er ikke humor. Drama igjen, vet du. Det er drama igjen. Drama forfølger dere to, ja, uansett. Ja, det er sant. Det er det som er jo Siv, altså sånn berg- og dalbane, sant? Ja. Du vet ikke om han kaller deg lollipop eller kronis. Ja, men jeg kalte deg billig eller crazy. Nei, jeg sa lollipop eller kronis. Isdisken.
Ja, i den isisken så var det en billig lollipop, og så var det en... Nei, det er jo kronisen som er billig, da. Fra gammelt av, det er derfor det heter kronis. Ja, men hvem har Siv når du sa billig og crazy? Hvem? Ja, men altså, Siv er jo... Er jo crazy eller billig? Du kan jo på en måte formulere som dere vil. Er jo crazy eller billig? Kronis, det er jo både, det kan være billig, det kan være kronis som kongelig, krone. Det er sant? Ja, kongelig. Ulrik, who are you to judge? Du gikk og logg meg ned etter dagen etter meg, så shut the fuck up. Uff. Jeg vet jo fortsatt glad med Siv. Hæ? Du er fortsatt glad i Ulrik? Nei, ikke når jeg sier det sånn. Nei. Åh, jeg tenker at du er billig om Cam Siv. Nei. Da, Andreas, han er fortsatt her og pepper, altså. Andreas er en puppet master, det endelig vet vi alle. Endelig fått bra forhold med Siv. Ja. Kjør med peppere på venstre siden her. Altså, jeg sier jo bare hva som er sant, og hva folk sier. Ja, men det var humor. Ja, jeg sier det som humor, men alle tar ikke humor. Jeg skal begynne å pepe Ulland folk på billig, og så sier det humor. Kronis, kan du kalle meg? Men takk for at vi fikk snakke med deg, Siv. Ha det gøy på byen i kveld. Det var gøy. Jeg fikk levere litt drama. Ja, det er alltid godt. Ha det bra. Ha det, Siv. Ha det, my wife. Meet my wife. Da har vi kommet til siste segment, som er random spørsmål fra Jodel on the beach. Hvorfor i svarte pokker runker dere ikke? Er det så flaut å gjøre det? Hvorfor? Dere har BJs og trekant og fingerkonkurranse. Det er liksom... Kan man ikke bare få det ut? Jeg har jo runka. Ja, men du gjør det sammen. Du gjorde det med... Jeg fikk jo Siv til å suge ballene mine, da. Ja, men da gjør du noe seksuelt. Hvis jeg hadde suttet meg på dassen og runka alene, jeg lover deg, de hadde fått med det så jævlig tydelig. Det virker jo flaut å være alene og gjøre det. Da hadde jeg blitt kjent som runka Andreas. Så faen ikke om det skal være noe runka Andreas her, for å si det sånn. Da holder jeg meg heller med blue balls. Jeg føler på en måte veldig... Jeg er kanskje ikke i posisjon til å kalle noe kleint lenger. Men det er jo litt kleint å runke, da. Spesielt der inne, da, for det er jo... Plutselig kommer det fire stykker inn, liksom. Du, sånn. Du greier ikke å ha det fokuset, da, sant? Du tenker på noe, på en måte. Men det er ikke kleint å runke når man er alene hjemme? Ja, men ikke alene hjemme, men der inne føler jeg sånn nedlag. Ja, da er det sånn, da greier du faen ikke å få deg noe. Nei. Så da går du til the desperate choice. Hva faen må du tilfredsstille deg selv? Ja. Og så vet du at 20 stykker i produksjonen sitter og ser på. Ja, men du vet at de kunne sett på mer runke any day. Ja, det er true. Men du er glad i å bli sett på produksjonen. Ja, det liker jeg. Andreas, hva sier du om det blir sak i VG der overskriften er «Her blir homofile runke Andreas avsugt av kvinne». Vet du, da tar jeg det jævla VG-bladet og brenner opp, altså, faen ikke noe. Nei, jo, nei, men om det blir noe om at jeg blir sugt av Siv, vet du, det går helt fint, altså. Ja. Det var... Altså, tissen var litt stusselig, men det var en god blowjob. Jeg har fått bedre, sier. Du vil ikke tro hvor stusselig denne pikken er. Ja, det har jeg. Ja. Nei, det var godt å vite. Det er bare å glede seg til den saken, for den saken kommer. Det er det ingen tvil om. Det er det ingen tvil om. Selv om ikke du kom, så kommer saken. Ja. Da er det faktisk over for denne gang. Jeg har kost meg masse. Hvis dere lurer på noe, hvis jeg skal stille noen spørsmål til deltakerne, skriv det inn på Jodel, send det til meg på Instagram, @hassehope. Vi ses veldig, veldig snart. Takk for at dere kom. Jeg elsker dere. Jo, takk skal du ha. Takk sammen. Takk, takk. Det var jævlig koselig, as always. Det er alltid det. Nei, nå... Redd meg igjen. Ha det. Heia! Om du vil se mer kaos, og ikke minst mer av meg, da må du se på X on the Beach Norge på Dplay. Klikk, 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 klikk. Får du aldri nok av Guilty Pleasures? Det finnes mye mer å se på vår YouTube-kanal. Klikk her. Og hvis jeg sier etter fyrfaren, jeg synes det ser helt jævlig ut, kan jeg ta dette senere da.